om kvadratrøtter, side 22. Kvadratrøtter, side 22. Og kvadratrøtter, det er teknisk definisjon, står øverst på side 22. Og jeg tror at dere fleste vet hva det er. Så la oss egentlig gå på noen eksempler. Kvadratrota av 9, det er 3. Og kvadratrota av 5, det går ikke helt opp, så det er det samme som kvadratrota av 2,236 opphøyd i andre, som er altså lik 2,236, og så videre. Så vi ser at her går kvadratrota opp i den forstand at vi får et helt tall. Så det her er eksakt. Kvadratrota av 5, det er 2,236 og så videre, og mange decimaler. Og det vi ser her, det er da at når vi har liksom i andre inni her nå, det er det tallet vi må opphøye i andre, altså kvadratrota, det ser vi i definisjonen der, det er det positive tallet vi må opphøye i andre, for å få, som vi må opphøye i 2, for å få tallet A. Og det er så teknisk at det er vanskelig å forstå, men det det betyr, det er dette her. Så har jeg lyst at vi skal skrive en ting som ikke står i kompendiet, for det er ikke alt som egner seg på trykk. Og det er da at kvadratrot, det er egentlig en overhipp måte å skrive opphøyd i en halv på. Altså at kvadratrot, skal vi skrive det sånn halvmatematisk og deretter med ord. Og det kan vi skrive for eksempel på side 22 eller 23 der dere har plass. Da vil jeg skrive det på to måter. En sånn halvmatematisk måte, og deretter med ord. Altså kvadratrot, det er lik opphøyd i en halv. Så det å skrive kvadratrota, det er bare akkurat det samme som å skrive opphøyd i en halv. Og jeg vet ikke hvorfor vi har brukt kvadratrøtter da, matematikerne, men det er for å kanskje få fram et kult symbol, jeg vet faktisk ikke. Og med ord så betyr det at kvadratrot er det samme som opphøyd i en halv. Jeg vet ikke om dere ser dette her, så jeg kan lese det høyt. Kvadratrot er det samme som opphøyd i en halv. Og derfor så vil jeg skrive opp nå et par regneregler som vi skal bruke, og de står på side 22. Regneregler kan vi slå opp der, side 23, mener jeg. 23 i kompendiet. Der har jeg rammet inn noen regler, og den skal vi gå kjapt gjennom, og så skal vi se på analogien med de reglene i forhold til noe vi har lært tidligere. Kvadratrota av 2, nei, kvadratrota av A, det er det samme som kvadratrota av A. Det som vi ofte bruker å gjøre for å være overtydelig, det er å sette en toer på balkongen her. Altså vi setter en toer her. For å være overtydelig at det vi da faktisk mener, det er dette her. Så det betyr at hvis det ikke står noe der, hvis det ikke står noe på den balkongen, da er det underforstått at det er en toer, altså en halv. Vi skal generalisere kvadratrota faktisk senere, som gjør at det er også andre ting enn to som kan stå der. Det kan stå 7,
Og hva tror dere det her betyr da? Eller hva som står her da? En sjuendedel. Det er en generalisert kvadratrot da. Og den kvadratrota som alle kjenner skal til å si, det er 2, der det ikke står noe. Så har vi også en del regler. A er andre her. Her ligger A. Og la oss se litt på den der regelen der nå. Det er den regelen 140. La oss se litt på den der. Greier vi å bevise dette her og forstå hvorfor det er sånn? Nå skal vi gjøre et par mellomregninger som vi gjør en 3-4-5 ganger i livet. Og etter vi har gjort det, så har vi det i blodet og ser det på strak arm. Men la oss prøve å gjøre dette her. A i andre, kvadratrota. Jo, men hva er kvadratrot for noe? Og det er nå bare opphøyd i en halv. Enig? For vi har nå nylig sagt det at når det står i kvadratrot der, og vi ikke har sagt noe spesielt, og det ikke står noe på balkongen der, så betyr det at det er bare whatever opphøyd i en halv. Og whatever i dette tilfellet er A i andre. Jo, men da ser vi, og bruker vi jo de potensreglene som vi lærte om i forrige time, som sier det at det her er samme som A i en halv, nei, i 2 ganger en halv. Og hva er 2 ganger en halv? Det er 1. Men A i første, da bruker vi aldri å skrive den i første, så da bruker vi bare å skrive det som A. Men med A så mener vi altså A i første, kan du si. Så hvis det ikke står noe, så mener vi alltid A i første. Og hva samme som X pluss Y? Jo, hva mener vi med det? Jo, det er det samme som X i første pluss Y i første. Så hvis det ikke står noe, så betyr det i første. Hvis det er noe annet enn 1, så må vi skrive det. Med andre ord, kvadratrot er bare opphøyd i en halv. Og hvis du har noe som er A i andre inne der, så ser vi på strak arm at det her blir bare 2 ganger en halv. Altså bare A selv. Så kvadratrota tar livet av den toeren her, kan du si. Kansellere den toeren. Så etter hvert vi har gjort dette her noen ganger, så skal vi se dette her bare ved stirremetoden når vi ser det med en gang. Mens de 4-5 første gangene så kanskje vi kan gjøre mellomregninger bare for vår egen del, slik at vi virkelig får det inn under huden. Stirr på disse to regnereglene her for kvadratrøtter, og så skal jeg finne en annen regneregel for dere på skjermen. Dere skal få slippe å bla dit nå, som vi lærte om i forrige time. Og det vi lærte om i forrige time, det var de to nederste der. La oss se på de to nederste. La oss starte med den her først. A ganger B opphøyd i N. Se på den nest nederste der, og se på denne regneregelen. Stirr disse der to i senk, og fortell meg hva dere ser. Nest nederste, og denne. Dette er egentlig samme regel. Så det å skrive dette her to ganger er nesten unødvendig, men ikke helt.
Så vi kommer til å repetere fryktelig mye i det kurset her nå. Men dere er ikke sikkert dere ser at det er repetisjon det vi driver med. Men nå håper jeg at det er første gangen dere ser at det er faktisk repetisjon det vi driver med, for dette lærte vi forrige time. Neste regel. Dette. Hvilken regel er det vi har lært om før, som egentlig helt analog med denne? Det er helt nederste. For da ser vi at vi tar altså, om vi vil, så kan jeg skrive den her nederste. Kan jeg skrive den som A delt på B, oppøyd i en halv, er lik A i en halv, B i en halv. Det er klart jeg kan. Fordi at jeg sa jo nettopp det at det kråketegnet her er bare en hipp måte å skrive opp en halv på. Og da gjør vi det da, i stedet for kvadratrot, så skriver vi bare dette. Men det her er jo pottelikt det som står helt nederst der oppe. Så jeg har bare gjentatt meg selv. Så en liten ting da, i forbindelse med generalisering. Da sa jeg det at, skal vi se, hvis det ikke står noe der, sånn som her, så mener jeg en toer, men det kunne ha vært hva som helst. Og det kunne, i stedet for to da, så kunne det være n for en naturlig tall, for eksempel 7, og da har det stått en sjuende del der nå. Og der ser vi den generaliserte kvadratrota. Da kan vi slå opp på side 24. Og da har jeg et spørsmål til dere. Og det er et av de få ja-nei-spørsmålene dere får i det kurset her, og det er følgende. Han er bare en journalist, så vi trenger ikke å bry oss om han. Et enkelt ja-nei-spørsmål. Er dette her repetisjon i forhold til det dere lærte i forrige time, ja eller nei? Ja. Og da kommer spørsmål nummer to da. Hvorfor? Forklar hvorfor det som står her er nøyaktig likt det vi lærte om i forrige time. Det er akkurat samme oppsettet, ja. Så i stedet for vanlig kvadratrot eller vanlig potens, så er dette her akkurat det samme som i stad. For hvis vi for eksempel ser på den regelen her nå, så skal vi se på den her da, så skal vi regne ut den her en gang til. Det er altså den nte kvadratrota av a i nte. Så i stedet for toer, for her står det egentlig en toer, i stedet for to der og to der, så har jeg Nils og Nils. Og så fortsetter vi da, og ser, det er a i Nilste opphøyd i 1 over Nils. Men det er det samme som A opphøyd i Nils gange 1 over Nils. Og N del på N, det er 1. A i første, og det er samme som A. Med andre ord, det jeg sa for 5 minutter siden, det har jeg gjentatt meg selv nå. Disse reglene er de samme som vi hadde på forrige overhead. Så la oss derfor bare gå litt videre og se på et par eksempel på det å utvide brøkka i formidelse kvadratrøtter. La oss gjøre det. Og la oss da se nederst på side, eller øverst på side 25. For dette her ble litt teoretisk, så la oss ta et par eksempel.
Överst på sida 25 så har vi 3 delt på kvadratrot av 2. Och vi ska bara utvida en bröck. Så nu har vi lite uppvärmning till nästa kapitel som är om bröck. Och det är att utvida med en bröck 3 kvadratrot av 2. Ska jag visa er faktiskt min huskeregel på till oss fortälla varför vi må gånga upp och ner med samma tal för att det här ska vara likhet. Se på följande. Köper docker att 7 del på 7 är lika 1? Är docker enig i att 19,2 del på 19,2 är lika 1? Okej, men då är jag säkert också enig i att kvadratroten av 2 del på kvadratroten av 2 är 1. Ja, men jag har ju alltid lov att gånga med 1 här nu. Det har jag alltid lov till. Så det att ha ett uttryck är det samma som att gånga med 1, alltså att 7 om du vill är det samma som 1 gånger 7. Det är ingen till om, så jag lovar gånga med 1. Jo. Men det att gånga med 1, ja, men då man en är samma som kvadratrot av 2 delt på kvadratrot av 2. Detta är grunden till att när vi ska utvida en bröck så är vi nödda att gånga med samma tal uppe och nere. Detta är begrundelsen. Siden du står gange här och bara för att det står gange här, då kan den kancellera mot den. Alltså ett plus här så har inte det här gått. Man får det att det står gange mellan led så kan den ta liv av den och vi står igen med ja, nej det kan också se ska vi från tänker man. Det vi skulle göra här det är att gange med den här ja, så att vi får 3 gånger roten av 2 delt på 2. Det som var poängen med det exemplet här, det var bara att fortälla att vi kan utvida en bröck på den måten här. Så detta och detta är samma måten att skriva samma tingen på. Uppgaven i sig själv ger inte så stor mening för att detta svar är minst lika bra som detta. Men huvudpoängen med en uppgave här är bara att illustrera detta utvidelse av bröck. Utvidelse av bröck stammer härifrån. Vi har lov att skjuta in enera där vi vill. Så jag har inte skrivit ner på kompendiet för det är lite sån uofficiella ting då, ska jag säga. Men det att utvida med en bröck är det samma som att skjuta in enera. Och vi kan skjuta in vilket som helst ener vi vill. För det är många ener i världen. Då vill jag i detalj gå igenom det som är på sida 26. För att det här verkar lite teoretiskt. Och jag regnar med att en del av docker spör jag varför i världen ska vi lära detta här? Vad brukas det till? Och här ska jag visa hur docker brukar generaliserad kvadratrot eller potens för att regna ut ting.
Är det någon som har hört om ränteformeln här? Upp med hand. Vem har hört om ränteformeln? Upp med hand högt. Under 10? 10 stycken? Okej. Grejt. Den ska vi lära om senare i kursen, men nu ska vi bara presentera den. Och så ska vi regna på den med hjälp av generaliserat bruk eller potensa om du vill. Så exempel sida 26. Och det är alltså följande formel. Kapitalen K0 100 000 placeras i en bank då i år 0. Vilken ränta R ger 125 000 efter 4 år? Detta är ett problem hämtat från driftsekonomin som en del av dere ska ha. Men också andra folk som för exempel går på logistik vill kunna bruka några tillsvarande uppgåva där vi tränger att använda den teorin som vi nog har upplärt. Låt oss skriva. K0 var lik 100 000 kronor i år 0 och N lik 4 då, år så är K4 och efter 4 år så har du 125 000 i banken. Och då är uppgåva finn R. Och där är ränta. Och vi ska finna hur mycket räntesats ger banken docker. Visst docker efter 4 år har 125 000. Då ska vi finna ränta. Så vi ska finna hur många procent ränta den banken ger när vi vet att du startar med 100 000 och ändar upp med 125 i löpet av 4 år. Hur god eller hur dålig ränta har banken då gett docker? Detta är ränteformeln som vi ska utleda och begrunda och bevisa i huvudmattekursen som vi börjar med om en vecka eller två. När vi har gjort den begrundelsen, utledningen om du vill, då vill docker förstå bakgrunden till den formeln här. På samma måte som att docker i stad så skönner docker att A upphöjd i andra kvadratrot, det är A. Det lärde vi i stad. Och nu, låt oss säga att vi vet vad som föregår behind the scenes. Så det ser vi med en gång. För då är det 2 upphöjd en halv och så vidare. Eller 2 gånger en halv och det blir 1 och då är vi i mål. Så vi skönner liksom varför det här är som det är. För att vi känner lite av bakgrunden. Denna formeln här känner vi inte bakgrund till ända, men det ska vi lära om någon vecka. Men föreløpig ska vi bara ta denna för gitt att sån är världen. Men vi ska begrunda det om en månad eller något sånt när vi kommer så långt i huvudkursen i matte. Det som är poängen nu är att nu ska vi visa algebran på hur vi ska finna den där gitt att vi vet denna och vi vet denna. Alltså, detta är uppgåva. Vi ska finna ränta R när vi vet allt det andra. Och då måste vi lösa ut för att få R alene, så att för R är lik bam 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 resten av uttrycket. Det är det vi ska göra nu. Det är det ena. Punkt 2. Ikke start med å sette inn tall rett i formelen. Regn med bokstavene så lenge som mulig, og to the bitter end, sett inn tall. Det er mange grunner til det. En av mange grunner til det er at det er mye mindre å skrive, altså K4
Det är ju mycket kortare att skriva än 125,000 NOK. Och tillsvarande för K0. Och i tillägg så vill vi få generella formler för ting. Det är det vi är intresserade i, och så kommer vi sätta in tal till slut. Låt oss göra det. Okej, okay. Vi önskar få R alene, så då vill vi kvitta oss med K0. Vad gör vi för att kvitta oss med K0 och få den på andra sidan? Dela på K0, ja. Enig. Så när vi delar på K0 på ena sidan, kommer vi då göra på andra sidan? Dela på K0. Och lite sån tullete sagt, grund att det är sån är ju självklart det att vi ska skriva 6 är lik 6. Och visst det delar på 2 bara på ena sidan, då får vi fortsatt 6 på vänster sida, men på höger sida så är 6 halve, det är ju 3. Och 6 är inte lik 3. Så hvis de deler på 2 på ene siden, da må de dele på 2 på andre siden. For da får de 6 halve her, og 3 er fortsatt lik 3. Det er riktig, og det er riktig. Med andre ord, det enkle eksempelet her, det illustrerer det faktum at hvis de gjør noe på ene siden, så må de gjøre det tilsvarende på andre. En ligning har alltid en venstre side og en høyre side. Alltid. Och en ligning har alltid ett likhetstegn eller ett tillnärmat liktegn. Med andra ord, väldigt sån överfladisk sagt, så kan vi säga då att en ligning kan alltid skrivas på formen vänster sida är lik höger sida. Alltid. Visst i delar på 2 på höger sida, då har jag inte något val. Da må jeg dele på 2 på venstre siden også. Derfor, hvis jeg deler på K0 der, så må jeg dele på K0 der, og hvorfor er det så lurt? Jo, det er fordi at siden det står gange der, og bare derfor. Og så et pluss der, så just forget it. Men fordi at det står gange der, så kan den kanselleres mot den. Och står igen med K4 K0 är lik och whatever står på höger sida som nu bara har blivit reducerat till 1 plus R upphöjd i fjärde. Nu bestämde vi för att upphöja vänster sida upphöjd i en fjärdedel. Och visst det gör det, då må ju upphöjda också höger sida i det samma. Hva er dette her? Fire ganger en fjerdedel, hva er det? Det er en, ja. Med andre ord, vi kan skrive en ligning av det her som K4, oi sånn. På K0 opphøyd i en fjerdedel. Som är lik 1 plus R upphöjd i första.
Men når det ikke står noe, eller AI første, det jo samme som, da trenger vi ikke skrive den eneren, for det at når det en, så det opplagt at det ikke står noe, så mener vi at det en ener. Så det å opphøye noe i første, det betyr ingenting. Det kan vi ta bort. Av den grunn. For A i første, det betyr bare A. For vi underforstått, så mener vi at det en ener der. Hvis det noe annet, hvis det A i andre, så må vi skrive det. Og det noe annet, det jo A gange A. Men A i første, det bare A en gang. A i andre, det A to ganger. Altså A i andre, det lik A gange A. Det to ganger. Og dette bare en gang. Så trenger vi ikke skrive en eneren. Ja, men nå vi nesten i mål, for vi skulle jo løse med en der alene, og få den for seg selv. Og da flytter vi bare den på andre siden. Og hva gjør vi da når vi flytter en ting over på andre siden? Da endrer vi fortegn. Bra. Så det her blir K4 delt på K0 opphøyd i en fjerdedel, og så går den karen der over. Da blir det minus 1, allike her. Dette det matematiske uttrykket, algebraiske sådanne, for renta når vi startet med kapitalen K0, hva nå det enn måtte være, ikke nødvendigvis 100 000, og vi ender opp etter 4 år med kapitalen K4. Dette er formen. Ja, det er et godt spørsmål. Hvorfor har jeg æren på høyre siden, ikke venstre? Det er fordi at jeg kan velge. Ja, for siden du hadde skrevet på venstre siden i her, så... Ja, i kompanien så har jeg gjort omvendt. Men jeg kan velge. Det smaker og behag. Det av samme grunn for at vi kan si det sånn at 8 delt på 4, alle er enige at det 2. Men det jo samme som at 2 er like 8 delt på 4. Det samme tingen. Så her kunne jeg bare ha, men det fordi at jeg startet ut her da, og så slapp vi å kunne ha snudd ligningen, men det smak og behag. Det et godt spørsmål, men det smak og behag. Nå vil jeg at alle sammen som har kalkis, tar opp kalkisen og regner ut 1,25 opphøyt i en fjerdedel minus 1. Så skal jeg gjøre det samme. Og de som ikke har mest kalkis, men har Google, og det har kanskje de fleste, så gjør jeg det på, tar jeg 1,25 opphøyt i 0,25 minus 1. Takk for så. Hva slags svar får dere når dere putter det her inn i deres kalkis? Får dere dette? Dette er sånne småting som jeg vil at dere skal kunne med kalkisen, og jeg skal hjelpe dere i øvingstimene med å håndtere kalkisen for dem som er litt usikre på hvordan dere får dette her til på kalkisen. Jeg skal hjelpe dere.
Men var ikke dette her litt lav rente da? 0,057%, er det rett eller? Det høres veldig lavt ut. Har du gjort noe feil? Vi må gange med 100 for å få prosent. Er dere med, Kara? Bra. I prosent. Rente er lik 0,057,37, og det er det samme som. Og så skal jeg gange med 100 da. Da ganger jeg det her, og da satt jeg 100, det er jo to nuller da. Så da flytter jeg komma to plasser til høyre. Så blir det 5,737%. Det var litt bedre. 5,7% rente. Dette tilsvarer 5,7% rente. Og da kanskje dere selv vet svar med når vi holdt på og så på disse her potensreglene her nå. Altså disse her. For det her er jo bare 1 over nt, ser du. Der vi har n her er 4. Og her ser du de potensreglene vi brukte. Om noen spør, ja, hva vitsen med å lære dette her? Hva trenger vi dette til? Vi jo økonomer. Vi jo logistikere. Vi går på sportsmanagement, eller vi går på sykepleie. Jo, her ett av mange svar på hva vitsen med å lære dette. Hvis dere for eksempel som økonomer, revisorer, skal regne ut en rente, så er dere nødt å kunne disse reglene for å regne ut dette. Det er vitsen. Spørsmål til det her. Hvis du ser at du går inn på PDF-dokumentet, så ser du at du har sånne hyperlinker. Hvis vi trykker på renteformelen, så blir vi kastet inn i Wikipedia. Og da sier den litt om hva det her dreier seg om, hva renta er. Og her ser vi formelen. Så her ser vi litt forskjellige måter å si det på. Da. Jeg har bare R her, og da får jeg ut dette tallet. Og hvis de skal ha det i prosent, så bare ganger med 100. Men de har liksom bakt inn den 100-greia her da. Så det er smak og behag. Men da ser dere denne formelen her, som er liksom en, ja, jeg vil nesten kalle det en verdenskjent formel. Det er den samme som er her nå. Og hvis dere blir stoppet av noen, ja, hva skal jeg si, gymnasiaster, som spør, ja, jeg har den formelen her, men jeg vil løse med hensyn på R. Kan du hjelpe meg? Da greier alle dere her å si, å svare spørsmålet, ja, det kan jeg. Jeg vet hvordan det gjøres. Ok, side 27. Faktorisering. Er det noen som har hørt om faktorisering før? En, fem. Er vi med?
Faktorisering, det å skrive det på faktorform, altså ganging. Jeg har ikke lyst å skrive overskrifter her oppe, ganging. Det veldig, ja, jeg skal til å si, om ikke barnslig, så i hvert fall, det ikke helt riktig da, å skrive ganging, men det egentlig det her dreier seg om, multiplikasjon, multiplisering, og faktorisere. Så om dere vil, så kan dere skrive med egen, som en egen kommentar der, faktorisering, det ganging eller multiplikasjon. Og med det mener jeg, i den sammenheng her, at vi kan for eksempel skrive tallet 54 som et produkt av flere andre tall, altså ganging mellom andre tall, på faktorisert form. En faktor gange en annen faktor. Og det kan vi gjøre med tall, og det kan vi sågar gjøre med analytiske uttrykk. Fordi at x i andre, det jo bare x gange x. Så det her 6 gange x gange x gange y. Og så faktorisert form, da skriver vi det ut. Og her ser vi at faktorisering, det dersom vi har et ledd som har, alle har en felles faktor, og her det A, A og A som felles faktor i et flerledda uttrykk med pluss mellom. Da dette på faktorisert form, og grunnen til det kan vi egentlig se ved å gå baklengs og bruke pilmetoden. For la oss se på akkurat den der, for den såpass viktig. La oss se på det her. A gange B pluss A gange C pluss A gange D. Da ser vi at vi har A på alle sammen, og da kan vi sette A utenfor med ganging, og så et kjempestort ledd. Altså, dette er egentlig pilmetoden omvendt. B pluss C pluss D, og la oss gjøre det omvendt. Gå baklengs og se at det faktisk riktig. For pilmetoden, den sier jo det at det her A, skal ganges med den første, og skal ganges med den neste, og den neste. Så da ser vi at det A gange B, det denne. A gange C, det denne. Og A gange D denne. Med andre ord, her det tre ledd, da må det også være tre ledd her. Et annet litt mer komplekst eksempel da. 2A i andre gange B minus 4AB. Skal vi faktorisere her, hva felles faktor som inneholdes både i den faktoren og den faktoren? Ikke se på kompaniet nå, bruk stirremetoden og se på tavla og se om vi finner noen felles faktor. Skal vi gjøre en liten omskriving til, en liten mellomregning som dere slipper å gjøre til dagliske til å si, men dere skal gjøre dem 10 første gangene til dere har det i blodet, da skriver vi det her som 2 gange A gange A gange B minus 2, men 4 er det samme som 2 gange 2 gange A gange B. Hva er det som er felles faktor her? 2AB, ja. Den karen. Og den der. Så da satt vi han utenfor da. 2AB. Og hva er det som må stå inne her da? Hva er det som mangler? A minus B. Ja. Minus 2. Sånn ja, bra. Av og til så gjør jeg feil med vilje, og av og til så gjør det ikke. Vi må være helt ærlige med dere, her gjør jeg det ikke. Jeg har så dårlig pokerfjes at dere ser når jeg gjør feil med vilje, og når jeg ikke gjør det.
Da tar vi oss et kvarters pause.